Dokumentasjon en viktig del av oppgaven i prosjekt i praksis, og det er også viktig for masteroppgaven deres, og det er viktig i all faglig kommunikasjon, enten det er forskning eller det er kunstnerisk virksomhet, oppdragsvirksomhet, dokumentasjon trengs. Her på forsiden har jeg et eksempel som ikke er akkurat det dere kommer til å gjøre, kanskje. Det er Marcel Duchamp, som lagde et prosjekt fordi han ble tvunget til å flykte fra Europa til USA i forbindelse med nazismens maktovertagelse i Tyskland. Da lagde han dette verket her, som var en serie hvor han lagde reproduksjoner av sine egne arbeider. Små reproduksjoner som han pakket i en sånn spesiallaget boks og solgte som kunstneriske arbeider. En av de små bildene var da alltid en original også. For oss blir dokumentasjon viktig på forskjellige måter. Konkret nå, i denne oppgaven vi skal ha, eller i eksamensoppgaven. Det er også viktig i masteroppgaven, som kommer senere. Og da er det dokumentasjon av det dere gjør selv, men det kan også være andres verk eller andres praksis som dere trenger å dokumentere for å bruke som referanse. Da inngår denne dokumentasjonen i en forskningsmessig sammenheng, og det kan vi komme litt tilbake til etter hvert. Så har vi dokumentasjon som kunstnerisk strategi. Verk og dokumentasjon henger sammen på ulike måter. Det skal vi se litt på, også fordi jeg tror at dette kan gi viktige impulser og ideer for måter å gjøre ting på. For akkurat dette feltet vårt er ikke så veldig utviklet når det gjelder hvilke muligheter eller hvilke tradisjoner man skal ha for dokumentasjon. Til slutt, dokumentar som sjanger og som kunstnerisk materiale. Duchamp sitt verk her var litt spesielt, men jeg tror vi alle vet at dokumentar, både som den mer sånn tradisjonelle journalistiske dokumentaren og dokumentar som utgangspunkt for kunstnerisk arbeid, både innen billedkunst, teater og i ulike mellomformer som vi blant annet finner digitalt, er blitt veldig viktig. Her er Robert Smithsons Spiral Jetty, som ligger i Salt Lake, USA. Det er fra 1970. Det er et klassisk verk fra det vi kan kalle land art, som vi jo har noe om på pensum, My Work One, One Place After the Other. Men her ser vi et fotografi av verket. Det er sånn at man stort sett ikke kan se dette. Hvis man skal se helheten, sånn som vi ser på fotografiet her, så må man være oppe i lufta. Hvis man kjører bil og går ned til dette stedet, så ser det ikke sånn ut. På grunn av forholdene i denne kjempestore salte innsjøen som Salt Lake er, så er det også sånn at man veldig sjelden ser spiralen ordentlig. I årevis har den ligget under vann, og så stiger den opp igjen, og så forsvinner den igjen. Så det er en veldig sånn ustabil tilstedeværelse, naturlig, så dette verket lever mye gjennom dokumentasjon. Jeg har lagt et par lenker her, som dere kan se på. Robert Smithson og hans partner Nancy Holt lagde veldig sånne nesten rituelle filmer av dette verket, mens nå finner vi all mulig slags dokumentasjon om dette. Så hvis man har lyst til å se hvor forskjellig det går an å gjøre dokumentasjon om samme fenomen, så er dette et godt eksempel. Vanessa Beecroft. Dette er performancekunst. Det er også en slags sånn blandingsform. Vanessa Beecroft fyller gallerirommet med kvinner som ofte er ganske like.
relativt godt utseende, forholdsvis unge, like parrykker, lignende påkledning. Av og til, eller etter hvert, også med litt sånn merkeklær. Det handler om kropp, det handler om identitet, det handler om det feminine, eller om kjønn, det kvinnelige, kanskje. Det ikke plass til så mange publikummere i galleriet der Vanessa Beecroft har sine performance. Sånn at dette et performanceverk som stort sett formidles gjennom silketrykk fotografier. Som dere ser det står her, color silkscreen print, de kjempestore. Nå husker ikke jeg oversettelsen til inches, men det altså tommer det står her. Og i små opplag. Sånn at her blir noe som kan være et live kunstverk, oversatt til sin egen dokumentasjon, og det dokumentasjonen som blir formidlingen. Og kanskje etter hvert kan vi si at det dette som verket. Et annet fenomen som vi finner i kunsten, men som vi skal være oppmerksom på i hvilket som helst dokumentasjon, at ulike formater av dokumentasjon kan dokumentere det samme, men si forskjellige ting. Vi ser det dels hos Vanessa Beecroft, men hos Marina Abramovic i denne performance-videoen, hvor hun grer håret til det gjør vondt, og sier art must be beautiful, artist must be beautiful, fra 1976, gir veldig forskjellige inntrykk de to dokumentasjonsformene hun har valgt her, og som offentlig tilgjengelig. På lenken nedenfor ligger en film hvor vi hører og ser Abramovic, mens i denne fotoserien kan vi egentlig ikke se helt hva som foregår. Vi ser en slags mer sånn grafisk framstilling av et handlingsforløp. Og dessuten så ser vi den bare overkroppen hennes på bildene, og det gjør vi ikke i videoen. Så det mange små forskjeller som gjør inntrykket ganske forskjellig. Så når vi kommer til dokumentasjonen i oppgaven, så det viktig å tenke over hva hensikten med dokumentasjonen. Hva det du ønsker å framheve? Og her det ikke noen regler. Her må du tenke på hva som passer for ditt prosjekt. Du kan vise prosess fram til et resultat. Du kan også rette kamera mot deg selv, ikke bare mot omgivelsene. Du kan vise situasjoner der viktige valg ble tatt. Du kan vise omgivelser til prosjektet, hvilke forhold du arbeidet under. I det hele tatt, lag dokumentasjon som passer for ditt prosjekt i din situasjon. Og det ikke gitt at fotografi passer for det ene, og video for det andre, og lyd for noe tredje, og tekst for noe fjerde. Som regel trenger du kanskje flere formater sammen. Vi kan si at i det arbeidet vi gjør på denne masteren, så ligger vi mellom to modeller for dokumentasjon. Vi har akademisk forskning, som har en lang tradisjon nå for å jobbe med praksis. Man trenger en type dokumentasjon av denne praksisen. Den blir da en slags data som inngår i forskningen. Og som dere har vært innom hos Wenche, så kan jo data også være for eksempel bilder eller video, altså visuelt materiale. Presentasjonen av denne typen dokumentasjon er på en måte ganske satt, altså en type konferanseinnlegg, noen rammer man skal presentere innenfor, eller som artikler i tidsskrifter eller i bøker. Hvis vi går til det vi kaller for artistic research, eller kunstnerisk utviklingsarbeid, som har en praksis eller kunstnerisk resultat som kjerne, så det slik at
bare å presentere det kunstneriske resultatet som regel ikke er nok for at det skal inngå i en forskningskontekst. Det må settes inn i en sammenheng på litt nye måter, ikke bare kunstkonteksten kanskje, eller utvide kunstkonteksten med former for refleksjon som ikke vanligvis inngår. Henke Borgdorf har trukket fram et par begreper som det går an å tenke på. Han sier at det kan handle om connectivity, altså om konteksten, relevansen, hvilken sammenheng et kunstnerisk arbeid inngår i. Eller selectivity, og det kan sies å handle om verdier, altså det å velge ut noe som man anser som mer verdifullt eller viktig eller interessant, og som angår det kunstfeltet man jobber med, det man refererer til. Jeg sa i stad at det ikke gitt hvilket dokumentasjonsformat du velger, men viktig det å tenke over hvordan du kan få presentert det, hvordan du kan få samlet det og presentert det til andre, slik at det blir forståelig og beskrivende og interessant. Vi har snakket litt om arkiv av og til. Her har jeg et sitat fra kunsthistorikeren Charles Meriwether, som jeg har dratt for dere før. Det kan dere bare lese. Til høyre har vi et bilde av installasjonen The Garbage Man, som da er en presentasjon hvor kunstneren Kabakov presenterer absolutt alt som man kan la være å kaste i installasjonen The Garbage Man. For dere er det jo viktig å velge, ikke presentere alt, men allikevel finn et presentasjonsformat. Det kan være et arkiv, det kan være en PDF, det kan være en nettside hvor du kan samle bilder, tekster, videoer, ulike ting. Det finnes mange gode eksempler på det jeg har kalt research file, som vi også har snakket om tidligere. Dette med å dokumentere egne prosesser og resultater. Kanskje man har en sånn prosess gående uten at alt blir valgt ut til å være med i en oppgave, men man kan også ha et verktøy for å følge sitt eget prosjekt. Her har jeg tatt fram Amanda Steckel sitt PhD-prosjekt, altså kunstnerisk utviklingsarbeid forskningsprosjekt, som heter The Emotion Organ. Amanda er nå professor i koreografi på KIO. Men hun har en veldig fin nettside som jeg har lagt lenken til her, hvor dere kan se en ganske oversiktlig samling av mange ulike prosesser over lang tid. Jeg kan ikke ta den opp nå i denne måten å presentere på. Så har vi en enklere en som helt fysisk, tidligere masterstudent Inga Longvastøl Flem, som lagde et arkiv som bestod av gjenstander, fysiske gjenstander, som dere ser på hylla der til høyre. Tre tegninger, som var tegninger av samlinger hun hadde gjort, som står på gulvet i rammer. Og endelig en blogg som står i maskinen hun har satt på bordet der. Så formatene kan være mange, de kan også være fysiske. Men akkurat sånn som vi har det nå, så tror jeg vi må satse på det digitale. Og da må dere bare tenke at hvis dere har fysisk materiale dere vil presentere, så må det fotograferes eller på en eller annen måte overføres til et digitalt format. Så altså, først formatene, dokumentasjonen, og så finne en presentasjonsform, eller som man har begynt å kalle det nå, eksposisjon. Det kan være en blogg, en fotoserie, en film, bok, arkiv, installasjon eller en samling av disse tingene. Her har jeg lagt lenker til noen tidsskrifter eller presentasjonsmuligheter for artistic research og praksisbasert forskning. Den øverste, VIS-journal, er den nordiske plattformen for presentasjon av kunstnerisk forskning, eller artistic research.
Jar Online Net er en blanding av tidsskrift og en research katalog, hvor man kan presentere uten å publisere det som forskning. Så har vi de to nederste, Nordic Journal of Art and Research, tverrestetisk og også transdisciplinært, interdisciplinært. Der er det både kunst og akademisk forskning som inngår, og det samme i form akademisk nordisk tidsskrift for design og designdidaktikk. Noen bloggeksempler. Jeg skal ikke kommentere dem så mye. Det står her hva det er. Det finnes sikkert mange flere der ute, men dette noen jeg har vært borte. Da var det enda en Robert Smithson-film, tror jeg. Til slutt, bare stille noen spørsmål til dokumentasjonen du forbereder. Forteller dokumentasjonen din det du tror den gjør? Lurt å teste på andre. Se hva folk skjønner når du viser frem noe. Dokumentasjonen skal kle det den dokumenterer. Det skal være en sammenheng mellom det som blir presentert og den estetikken du velger for å presentere det. I dokumentasjonen av en prosess så må du gjøre utvalg. Du kan ikke presentere absolutt alt. Pek på og velg det som er spesifikt, det som er viktig for deg, og som du synes representerer godt et valg som er tatt. Ja, dette tror jeg viste dere før. Men jeg tror vi slutter der. Dette vet dere. Og nå handler det jo mest om deres egen dokumentasjon. Jeg skal prøve å finne noen eksempler fra tidligere oppgaver som jeg også kan legge ut til dere. Ha det bra!